Hei sånn sveisan, og velkommen til en ny video på min kanal. I dag så skal jeg ha enda en Junkyard unboxing. Føler meg litt sånn søt nå, så jeg sitter i genser og greier. Og jeg har en rabattkode til dere som er hele 20%. Så hvis dere skriver AmalieO20, så får dere 20% rabatt på Junkyard utenom deals, kampanje og salgsvare. Og kjøp over 500 kroner. Så sitter jeg her igjen med min trofaste pakke. Pluss en liten den. Og jeg tenkte å åpne det her også. Klokka er 12 på dagen, og jeg skal dra til Oslo om en halvtime. Så jeg tenker vi egentlig bare kjapper oss å gjøre det her, jeg. Nesten, på en måte. Starte med den lille her. Og det er en sånn sykt kul holografisk fanny pack, eller rumpetaske. Altså, dere vet jo at jeg er forelsket i rumpetasker, så det er liksom ikke noe vits å spørre om hvorfor jeg har kjøpt den, men den synes jeg var sykt kul. Altså, jeg tenker bare på det her som til vanlig, og på festivaler, eller konsert. Eller bare sånn generelt når man skal noe spennstig da. Jeg synes den var bare sykt fin, ja. Og så Adidas kommer med nye kult hele tiden. Så nå går vi videre til gærningen selv. Og nå skal jeg bare si dere at oppi her så er det ekstremt mye godsaker. Og det er ikke til å kødde med engang. Okay. Det første er en lue. Så det her er en beanie fra Butter. Altså som dere vet så elsker jeg beanies og luer. Flott, da ødler jeg håret mitt. Og jeg elsker, altså Butter Goods-merket, det vet dere jo veldig, veldig, veldig godt. Men jeg ville bare skaffe meg en lue fra dem, fordi at hvis alt annet er så himla bra, hvorfor kan ikke luene også være så himla bra? Ikke sant? Dere skjønner. Flott, nice. Vi går videre. Jeg bare går videre til neste lue, ja. Så det her er en hvit lue fra Post Details. Og jeg har trengt en hvit lue veldig lenge. Mamma og pappa kommer sikkert til å tenke sånn, ja, skal du med så mye sminke og sølefrøkene gå rundt med en hvit lue? Og da tenker jeg bare, ja mamma, det skal jeg. Jeg har bestilt en hvit lue bare, som liksom kan sitte litt. Nei, vet du hva, jeg gidder ikke å prøve på den lue her nå, men dere skjønner greia. Det er en lue som er hvit, og jeg synes den var veldig søt, så that's that. Ja, jeg har tenkt sånn at nå som det er vår, og jeg har blitt litt på en måte flinkere til å gå i litt sånn gensere og litt sånn, jeg er veldig glad i det om dagen, så tenkte jeg å bestille meg liksom litt sånne type klær. Så, jeg har bestilt meg denne her blusa fra Junkyard's eget merke, og denne her har jeg i ekstra smål. Jeg har merket at jeg har gått ned til ekstra smål. Jeg har alltid liksom tenkt at, nei, det passer ikke, men nå har jeg lagt merke til at smål, jeg har jo ikke så svært utdyr og sånn, så smål blir som regel noe for stort når jeg skal ha sånne her som skal sitte ordentlig da. Så jeg har gått over til ekstra smål. Og det er bare en sykt søt og fin hvit bluse som jeg hadde stylet med et par med mom jeans. Fordi jeg hadde ikke tatt noe skjørt og noe opplegg der, ass. Jeg er ikke helt den jenta. Men den ser bare sånn ut. Sykt fin. Har masse fine frønser og sånt. Årleit til våren. Ok, yay! Jeg har bestilt meg en helt vanlig grå joggebukse som skal sitte litt sånn løst på en måte. Og den her har jeg smål. Det er bare en helt vanlig grå joggebukse fra Junkyard sitt eget merke. Billig, fin, flott. Gleder meg til å hoppe i den her når jeg er ferdig på møte i dag. Det skal smake og smelle seg ned på sofaen og bare rett i joggesen. Dette blir en sånn litt sånn, jeg vet ikke helt hva jeg skal kalle den pålen her. Det blir en sånn vårpål slash litt feminin pål. Ja, dere skjønner. Så dette er en meshbluse fra Motel. Ja, i størrelsen small. Og den ser bare sånn her ut. Ser dere det? Det ser sikkert meg igjennom her. Det er en sånn skjorte, en mesh-skjorte med litt sånn puffy arms og dere skjønner. Så man kan kneppe opp selvfølgelig og gjøre litt mer sexy. Jeg synes i hvert fall den her så veldig sexy ut på modellen. Så why the fuck not, tenkte jeg. Jeg vet ikke, den blir sikkert sykt kul med et par skinnbukser. Det kan også passe til boyfriend, girlfriend jeans, til skjørt. Jeg vet ikke, det er mye greier du kan bruke med det her, altså. Ja, jeg gleder meg til å liksom føle at jeg kan pynte meg litt mer. Jeg føler ikke at jeg kan pynte meg så mye. Dette er liksom pynta for meg, på en måte. Se om det ikke er det da. Ja. Neste! Dette har jeg gledet meg til. Her kommer min feminine side ut. Og dette er en blazerkjole fra Junkyard's eget merke, som jeg har i ekstra smål. Og den ser sånn her ut. Ikke ser dere så bra. Svarte faen. Nå skjøyte jeg den der papirlappen rett i trynet, vet du. Ja, det er i hvert fall en beige blazerkjole med belt i livet, og så har den sånn innlegg i skuldrene. Jeg vet ikke helt hvor fan jeg er av det, men ja.
Nå hoppet jeg ut. Slutt å zone ut. I hvert fall, jeg gleder meg sykt å bruke den her enten på våren eller på eventer, fester, you name it. Hvor jeg skal liksom være litt mer feminin. Abbe, nå sliter jeg den pappilappen i nesa mi, liksom. Åja. Steder hvor jeg skal være litt mer feminin og pynta. Som dere vet, så er jo ikke jeg så glad i å pynte meg og føle meg veldig sånn søt og sånn. Det skjer kanskje på sommeren en gang innimellom. Ok, da ok. Så, det her er en Sports BH fra Fila. I størrelsen X til XS. Og her tenkte jeg egentlig å trene i, men når jeg ser på den sånn, så hadde den vært sykt fet å ha under noe mesh, eller bare ha den sånn her til en fet bukse, liksom. Ja, hvorfor gjør jeg ikke bare det? Kan jo bruke den til begge deler da, men jeg synes den var jævlig fet sånn her. Tenk å ha den her på festivalet, liksom. Og så har den sånn kul sånn her, kanskje sånn cargo pants, og så den her. Jeg er klar for stavaren her, hvis det blir noe i disse koronatider. Og så er det noe som er så ekstremt fett, at jeg vet ikke om jeg hadde turt det godt. Jeg vet ikke om jeg tør å gå med det, liksom. Dette minner meg liksom om Adrian Sellevold snekkebuksen sin. Den er ikke støgg, den. Så dette er en snekkebukse fra Sweet Skateboards, som ser sånn her ut. Ja, hvordan skal jeg vise det? Den har i hvert fall dette printet. Jeg vet ikke hvordan printet er engang. Det er i hvert fall et sykt kult svart-hvit print. Det her. Let me tell you, I'm gonna wear this like a god. Jeg må bli flinkere til å liksom gå med litt mer crazy shit. Selv om det her er svart-hvit, så er det fortsatt crazy. Og jeg så den og jeg var sånn, fy faen hvor fet den er. Men tør jeg gå med den? Men den er fet, men tør jeg gå med den? Vi gjør det. Så da bestilte jeg den. Grunnen til at jeg må ha ekstra small i den her er fordi at overkroppen min er så kort. Så hvis jeg bestiller noe som er small, så blir den hengende langt ned på rævlet mitt. Så jeg håper den her, og det ser ut som at den her kommer til å være litt for svær også i overkroppen, men vi håper på det beste. Kan vi gå over til denne gjerningen, som jeg bare ser at kommer til å eksplodere i klesskapet mitt. Dette er en sweatshirt. Once again. Bra, vil du gjette den? Gjør jeg 3 sekunder nå. 1, 2, 3. Det er riktig. Better goods. Så denne sweatshirten bare som vanlig skrek til meg, og jeg måtte. Sånn er det bare. Og den er bare svart, og jeg elsker svarte sweatshirts med favorittfargen min, lilla. Altså, favorittfargen min er blå og lilla. Eller denne blandingen. Det er sånn blanding av lilla og blå. Walk on by. Yes, yes. Se på den. Jeg bare ble glad, liksom. Jeg har den her i small, og jeg ble veldig glad for den. Jeg ble veldig glad for den. Vet ikke helt hva mer jeg skal si enn at jeg ble kjempeglad for den. Og dere vet meg, Better Goods hettegensere og sweatshirt lever jeg for, fordi det er så bra kvalitet, og de holder så bra i vask, og de er superbehagelige å ha på seg, og de er dritkule. I love you, I love you. Ok, så har vi en litt annen gjerning oppi her. Så det her er, altså det her kan jo se ut som at en 5-åring kan ha på seg. En sånn liten fjerte av en singlet nesten. Men det her er en super stretchy t-skjorte. Som liksom skal være sånn her, tenker jeg da. Og den her har jeg i størrelsen ekstra small slash small. Og er fra Free People. Nei, jeg bare synes jeg trenger jo litt sånne søte ting hvis jeg skal på ferie. Hvis man får dratt noen sted i disse koronatider. Bare en sånn søt t-skjorte som liksom er litt mer feminin da. Fordi, ja, som sagt, jeg må bli flinkere på det. Så, den her er jeg veldig spent på. Dette er favorittfargen min. Dette er en turtleneck genser fra Nord. Og jeg har den i 36/small. Og det er en sånn her. Altså, se på den turtlenecken her. Det er favorittblå fargen min. Men jeg blir så blå. Det er sånn, jeg kunne godt tatt den her under den her, liksom. Og den er bare så fin og blå. Og den går sikkert også an å ha liksom under denne. Altså, wow. Altså, wow. Jeg elsker turtlenecks, fordi det er så fint å putte, altså bruke som layers, ikke sant? Og jeg elsker det også alene, fordi det blir litt mer sånn sleek, classy. Og jeg bare elsker den her genseren. Den er så søt og fin, og myk og stretchy i stoffet, og så er den sånn ribba i et mønster. Og fargen. Det er bare fargen jeg bare er helt sånn obsessed med, fordi som sagt, det her er favorittfargen min. Dere ser neglene mine nå, de er blå. Liksom, kan det her bare gå? Ok, jeg bestilte et par nye sokker, par med sokker, fordi jeg er avhengig av høye sokker. Så jeg er veldig glad i de her Vans-sokkene. Jeg har de svart og hvit med svart og hvit med rød fra før. Jeg er veldig fornøyd med dem. Så jeg bestilte meg en ny igjen da. Ny variant. De har litt sånn mint, litt gråaktig og litt sånn blå, mørkeblåaktig. Veldig bra og kjekt med en trepakk med sokker. Som sagt, jeg går jo bare med sånne tennissokker, og det her er jo Sandra sin merch.
Så som sagt så er jeg blitt veldig glad i genser og sånn. Og det her er en genser fra Junkyard sitt eget merke. Og jeg vet dere kommer til å like den her. Det er en sånn her genser som man kan snurpe sammen foran. Som jeg hadde jo en sånn her i sånn hvitt blomsterstoff i den forrige. Og det her er bare vanlig beige. Veldig fin, eller sånn brunbeige egentlig. Og jeg har den her i small. Og den ser bare sånn her ut. Veldig fin, og så snurper du sammen her. Du kan i hvert fall snurpe den sammen eller dra den ned eller hva enn. Så den er super cute. Så kan vi gå videre til den tingen jeg kanskje har gledet meg mest til, sånn egentlig. Fordi fargen er så sinnssykt fet. Jeg greier ikke engang. Åh, se på det printet der da. Fy faen, fy faen. Fy fuckings faen, så jævlig kul. Åh, det her er favoritt hettegenseren min fra nå. Jeg har bare bestemt det. Det er bare sånn da. Bare dritdyr liksom. Så det her er en lilla hettegenser fra Better Good som vanlig. Blitt helt forelsket som sagt. Åh, herregud den fargen her. Liksom, liksom, halloi. Hva ens er den her fargen? Nei, jeg kan ikke se noen ting. Altså, jeg oppskratter så virkelig igjen med Better Good. Så altså, de er fuckings best. Og den her. Her har jeg i small. Så har vi en dritkul bukse. Altså, se på den. Dette er en bukse fra Adidas, som er veldig gammeldags av seg. Den ser sånn her ut. Har litt sånn tegninger på seg. Og så på siden så har den sånn kneppoppgreier. På Ola-bukse liksom. Det er sånn her mamma brukte når hun var ung. Det er så sykt. Og så ser den sånn her ut bak. Og altså, jeg vant til de her på de sånn vanlige sånne her joggebukser og sånt. Men jeg har aldri hatt det på en faktisk sånn her bukse liksom. Så det er dritfett. Jeg bare digger det så mye, og at det er litt sånn tegninger på det og sånt. Det er bare dritkult. Jeg har den i small. Ja. Så har jeg den her. Dette er en sykt sånn plain og fin fleecegenser fra The North Face med en turtleneck. Så den er bare helt vanlig svart. Har en sånn merke bak og foran. Og det her er dritkult å bare style fett, eller bruke på hyttetur, eller bruke når du skal stå slalom. Og jeg bare elsker det, og jeg er veldig glad i fleecegensere. Jeg synes at fleecegensere er utrolig viktig å ha, så hvis ikke du har en, så vil jeg bare anbefalt å kjøpe den fleecegensere, liksom. Og den her har jeg i small. Jeg vet at The North Face er et bra merke, for det er jo på en måte et slags turmerke. Fri luftsliv merke da. Så de har liksom peiling på hva som er varmt og ikke. Det her er den siste tingen jeg har, og det er en bukse. Det her er en bukse fra Sweet Skateboards. Og den her har jeg ekstra small. Og den ser bare sånn her ut. Det er strikk i livet. Og så er det sånn nesten sånn cargo-aktig bukser. Se om det ser litt ut som sånn det er sånn skate-cargo-bukser. Hvordan forklarer man det her? Det er bare guttebukser, det er derfor de er så liten i størrelse, men det ser faktisk ut som at de her er faktisk litt for store. Å ja, så deilig. Og det redder jo livet mitt. Man kan snurpe den sammen. Det var bra. Så de her blir sykt kule å bruke liksom generelt i livet. Ta-da! Så det her var min Junkyard haul denne gangen. Altså hvis dere likte noe, så er jo alle linkene under som sagt. Og hvis du bruker rabattkoden min AMADOO20, så får du 20% avslag på Junkyard. Nei, jeg vet ikke. Jeg er alltid fornøyd, og det er liksom, jeg håper dere skjønner at jeg faktisk liker Junkyard. Jeg gjør det jo ikke bare for å gjøre det, liksom. Jeg har takket nei til så mange kampanjer og sånt med klær, og om å være ambassadør for et annet merke, fordi jeg må droppe Junkyard hvis jeg hadde gjort det, og det skjer ikke. Så jeg ville bare det jeg skulle vite det, at jeg er ekstremt glad i Junkyard, og det samarbeidet jeg har hatt med de siden 2000 og never. Jeg vet ikke når jeg startet med det en gang. Er det 2014 eller noe? 2015? Åh, jeg er i hvert fall sykt fornøyd og sykt takknemlig, og tusen takk for at dere elsker de her videoene. Videoene. Det er grunnen til at jeg kan lage dem. Så tenker jeg egentlig bare at hvis dere likte videoen, så er det bare å gi en tommel opp og abonner på kanalen. Det er helt gratis. Og så snakkes vi egentlig i min neste video. Hei det.